Nytt gulv, kom innom XR-bygg og se vår fantastiske utstilling. Vi kan også hjelpe dem å få det lagt. Dette kaller vi klart og klart. Fortell oss om prosjektet ditt, og vi kommer på en uforpliktende befaring. Sammen finner vi en riktig løsning og pris. Din personlige prosjektleder sørger for en effektiv prosess i samarbeid med proffe håndverkere. Så blir jobben gjort som avtalt. Enklere blir det ikke. Uansett om du skal gjøre jobben selv, eller om vi skal hjelpe deg, hjertelig velkommen til XR-bygg.